Har du mistanke om at du eller en annen har hjerneslag, ring 113. De som tar telefonen når du ringer 113, vurderer de opplysningene du gir, gir råd og veiledning, og sender eventuelt hjelp om det trengs. Er det symptomer på hjerneslag, så haster det, hvert sekund teller. Vi ser at noen venter for lenge, de er redde for å være til bry, og det kan få alvorlige følger. Ja, jeg vil gjerne fortelle en historie om fra i vår. Jeg var på en fjelltur. Og kom hjem igjen, så ser jeg det at jeg har mange ubesvarte anrop fra mor mi. Jeg ringte opp igjen og fikk da høre at far min hadde fått problemer med å holde kaffekoppen sin. Ja, jeg sier det da med en gang at da må dere ringe 113 med en gang. Noe de gjorde. Og sykebilen kom og frakta far min inn til sykehus. Der ble han værende i 3 dager og ble behandla for hjerneslag. Og det ble en veldig fin utgang. Han er oppegående og frisk i dag. Og det kunne blitt så mye, mye verre hvis han ikke hadde kommet seg til sykehus så fort som han gjorde. Da.